det som er vanskelig med Solveig, er at hun husker alle som hun har møtt noen gang. Hun er litt sånn Sherlock Holmes. Hun merker om noe er ikke sånn det skal. Så Solveig er en vanskeligere å lure. Når jeg dro som setter her i morges, så sa min datter, «Hva har skjedd med deg, pappa?» Så måtte jeg si det som det var. Jeg skal på jobb. Og jobbe. Hvis du jobber hardt, så kan du en dag sitte med falsk nese og chandelier-øredobber i slengbukse på et loft, hvis du jobber hardt. Hei! Hei, Solveig. Hei, Torstein. Hei. Går det fint? Da er det. Da er det fokustime. Da er det fokustime. Vi venter egentlig kunde, men vi skulle begynne før kunde kommer. Hva, er det barna? Nei, jeg tror det er kondomeri, så vidt jeg har skjønt. Jeg lurer på, jeg tror vi burde begynne. Skal vi bare hoppe i det? Sånn, da skal du ha lyd her. Kan vi se, hører du meg, Solveig? Hører du meg nå? Ja, det gjør jeg. Fantastisk. Ja. Her er manus 1 jeg har fått. Nå er det nytelsesdager, ja. Nå er det nytelsesdager, og derfor har jeg... Hvis hun fniser på det. Hvis hun fniser på nytelsesdager. Oh. She's in for a hell of a ride. Kan ikke bare prøve et par, da? Jo. Så ser vi liksom hvor vi er. Vær så god. Nå er det nytelsesdager, og derfor har vi 30% på utvalgte produkter i vår nettbutikk. Skal vi se, det var hovedgreia. Skal jeg ta frem de alternative tekstene jeg har fått der? Skal vi se. Oi, det var jo hakket freskere, da. Oi, ja. Men her er det kanskje ikke så mye luft, da? Eller? Enig. Ikke sant? For da blir det, smør på flesk. Ja, ikke sant. Ok, vær så god. Hvis din partner ikke er glad i ballsport, så burde ikke det gå ut over deg, vel? Vi har Sens ballevibrator som gir gutta dine den kjærligheten de fortjener. Kommer du innom på fredag, gir vi deg 30%. Da slipper du jo å bunge ut. Da har vi fått besøk. Ja. Hei! Hei! Solveig heter jeg. Nei, er det sant? Ja, veldig gøy. Jeg skriver det uten G, da. Nei. Men, så hyggelig. Men så hyggelig å møte en under 60 som heter Solveig. Vi har begynt på de alternative manusene. Vi kan jo kanskje fortsette på de, så kan vi gå tilbake på det første etter hvert. Ja, det er egentlig disse her vi på en måte har mest lyst til å ha. Jeg skjønner. Så bare prøve å være litt leken og sensuell, da. Ja. Så det liksom blir litt spennende. Alternativ tekst 2 skal jeg bare markere her. Slikketøy, sugetøy og rumpesnop, ja. Rett og slett, ja. Vet du hva rumpesnop er? Nei. Det er nammenam for bakere trutemunn. Nettopp. Ups. Wow. Ja. Rumpesnop, ja. Ja. Rumpesnop, ja. Ok, vær så god. På lørdag er det lov å unne seg noe ekstra deilig. Hos oss finner du alt i kategorien rumpesnop, slikketøy og annet godteri som vår egen orgasmekrem som rett og slett smelter på leppene. Det er lørdag. Kos deg da vel. Fint. Er det noen varianter av denne du vil teste? Vi kan bare gå videre. Gå videre? Ja, kult. Ok. Tekst alternativ 4. Ja. Er det ikke bare å prøve? Jo. Vær så god. Om du trenger å splitte dine bramseil eller lengter etter en sjømannsbrudd, så har vi det du trenger. Vis hvem som er sjefen på skuta med vårt maritime bondage-sett. Perfekt for deg som elsker å bli bundet til masten, kjenner sjøen piske på ryggen, eller rett og slett bare nyter havets skvulpende lyder. Ri på orgasmebølgen blå og opplev tidens sjøsprutt. Herregud. Jeg har en kollega som skal komme, så jeg må bare løpe. Han finner ikke helt fram her. Jeg fant så vidt fram selv. Så kommer jeg straks tilbake. Bare fortsett, dere. Yes. Sorry. Jeg har ikke sett tekstene for noe. Hva skal du si om det her, da? Altså, det som kan være problemet er selvfølgelig sånn, i forhold til andre kunder. Altså, hva synes Scheidar om at jeg plutselig er kondomeriets... Ja, jeg ser den.
Og i hvert fall hvis det er veldig eksplisitt, liksom. Ja, ja.